Sykehjem, Nils. Nei, men faen, jeg var blind, så jeg skal ikke på sykehjem. Nei, det var ikke det jeg tenkte på nå, men jeg tenker på sykehjem, pleiehjem. Hvem skal drifte dem? Det offentlige eller det private? Nei, det vet jo, det er det private. Skal det være effektivt, ikke sant? Jo, men du kan liksom ikke effektivisere et måltid. Kan du ikke det? Nei. Gud min, ja. Hvis jeg hadde vært sykehjem, sier jeg, ja. Så skal jeg love deg, hvis hun nok har fått til romsuppa. Ok, gap opp. Sånn, alle mette deg. Skal du ha mer grøtbraten? Ja, ta litt til da. Sånn, ja, det får holde. Neste! Ja, Nils, det er kreativt, men det bryter med hver anstendighet og rettighet. Ja, som sykehjemseier er jeg jo opptatt, Ronny, av de eldre pleietrengendes behov for trivsel og velvære. Ja, riktig. Og så må det være trim. Ja. Nå tar vi det pent, helt rolig. Kom, helt rolig. Nice, nice. Jeg sa du skulle ta det rolig, sa jeg. Kan det være så vanskelig, da? Jeg beklager, jeg er så lei meg. Dessuten, Ronny, er jo veldig opptatt av at de gamle skal ha gode velferdstiltak. Jaha. Ja, sang og musikk, Ronny. Ja. Det setter de gamle veldig, veldig stor pris på. Vel spedan han hadde eneste ku. Vel spedan han hadde eneste ku. Det er utrolig morsomt. Det er ikke bare for de pleietrengende, men du kan tenke deg hvor gøy det er for dem som jobber her, for å være med på noe sånt også, ikke sant? For det er det, ikke sant? Du har det gøy når du er med på dette. Du har ikke lyst til å miste jobben, for du har ikke kontrakt, du vet du. Du vet det, du. Dobbelskift kan fryktelig fort bli trippelskift. Du vet det, du. Ja, men så fint er det, for da tar vi en gang til. For jeg mor i stålen. Hadde jeg jobbet for deg, Nils, hadde jeg meldt meg inn i fagforbundet tvert. Ja, men var ikke dette bra? En god latter forlenger livet, vet du, Ronny. Ja, det er jo et poeng i hvert fall på et sykehjem med gamle folk, det skjønner jeg. Men det er vel ikke så bra for businessen, er det det, da? Det var ikke det. Fordi at da får jeg jo ikke inn folk i nye senger, og da må jeg legge folk... Jo, men jeg kan ha plass i bomberommet, kan jeg legge... Nei, der ligger jo filipiner, da, som jobber for meg. Det er fint. Noen kan jeg ligge i garasjen også, selvfølgelig. Ja. Det er klart at det er jo... Det er greit, Nils.